Hei, nå skal jeg vise hvordan du kan lete fram igjen tidligere hendinger i Itch.learning her. For eksempel her på et fagrom så ligger det lekse til torsdag, som er i dag. Men det som lå her av lekse til i går og dagen før, det ligger ikke her lenger. Og hvis du da har vært syk et par dager eller trenger å lete det fram igjen av andre grunner, hva ligger det da? Det er veldig enkelt. Du går inn på kalenderen. Den finner du enten her oppe, eller du kan bare klikke på klokkeslett her. Det gir en link rett inn i kalenderen. Kjem du hit, så kan du vise her oppe. Nå viser det bare i dag, men trykker du på veke, så viser den alle hendingene som ligger inne for dine vika. Trykker du på måned, så får du hele måneden. Så dette her er hele november. Og her ser du alle hendingene har hver sin sånn stripe. Og du som elev har sikkert flere striper i ulike farger, fordi du har flere fag enn meg. Alle blå her er matematikk 8A. Dette er den, det er bare å klikke på, så er det denne som ligger ute nå. Fra i onsdag klokka 8 om morgenen til torsdag kveld klokka 11. Og her ligger en annen en, som var fra tirsdag morgen til onsdag kveld. Og det er jeg som lærer som bestemmer disse klokkeslettene når de skal starte og slutte. Og da forsvinner de fra framsida på Itch.learning, sier de. Også fra denne appen på mobilen, hvis du har den. Men de er ikke borte vekk, de ligger her. Så det er bare å gå inn på kalenderen, og så finner du fram igjen tidligere hendinger, tidligere lekse, når du trenger det. Og det var det.